Kongsvinger. Nå var Feisal og Isak i gang. Vi vet at Ovar Høgby og Sander Mikkelsen vil berømme seg klare. Isak Høgby, dagens raskeste åpning, 9,9. Og her kommer Isak. Er ferdig med sin 500 meter. Forsøker den 56,45. 56,45. Nå var det Magnus og Nils i gang. Og vi har valgt å måtte gjøre en av Olsen, og Tobias Nordby vil gjøre seg klare. Her er det Finseth som har en tom og utføring. 15-1 på Nils, 16 blank på Magnus. Magnus Riksson, sluttet i seg. Da er det Oda Mågen Lund i Indre, og Synne Moen Bredasvin i Indre skal i gang med sin 500 meter. Og vi ber om at Nemo Oberg og Camilla Mager endelig gjør seg klar. Og Synne var raskest med 14,7. 15,4 på Oda. Oda var litt veldig, men utfører fin stil og er på med Synne. Inn til sluttet i den 66,73 på Synne. Da var det Ivi Langsjøen, åpner på 13,7. Og vi vil da oppmatte Per Ines og Andreas Nordberge gjør seg klar. Og etter at det er bare gått i mål, så skal vi ha vanningspause. Ivi Larsen fra Finseth. Både er godt på. Her er Karl Fisik.
Da var Marianne Hansson og Silje Johan i gang med Benmark, Ida Sandre og Lilde Bakke sammen som er her. Tretten to i passering på Marianne 1. 14 blank på Silje. Vi ber altså Ida Sandre, Vilde Bakke Sand gjør seg klare. Her blir det Kinsenseier, Marie Hansson inn på oss. Ole åpner best! Her har vi Ole Thomas i gang. Ole er veldig god i år, og han går fort i sin parkamera. Og dette går fort der. Og Ole Bjørnsson... Ole åpner på 10,9. Han leder, men han åpner med 10,96. Ole er i føringen med ganske så mye. Ole kjente å ta denne parseieren lett. Ja, det ser ut som at han vinner her, Ole Bjørnsbonnes. Han er... Han vinner! Da var Lille og Marianne i gang. Vi ber Matt Bjørn og Håkon Sjøberg på Eskild Sjøberg. Vil du gjøre seg klar? Og 12-5 på Marianne og 12-6 på Lille. Disse to jentene har nå hatt kretsrekorder for Hedmark Skjøkkerhets opp gjennom tidene i flere klasser. Har trappet litt ned, og det er veldig koselig å se disse